Nå, Dag Otto, står det en mann ute I kulissene og venter på å komme inn her og hilse på deg og meg. Da har det ikke vært så lett å få tak I ham. Flere ganger underveis så tenkte jeg at det kom aldri til å gå, men jeg ga aldri opp. Og takket være iherdig innsats på telefon og e-post, så fant vi ham og avtalte at han skulle komme hit til oss nå I kveld. Du klar for å møte ham? Ja, ja. Du sikker? Han lager TV-programmer som får tårene til å strømme fra øynene. Her Tore Strømøy! Det var den smikken. Nei.